Tidenes norske popsuksess sier ha det til fansen. Snart får du møte Morten og Magne fra AHA. Møter ganske snart. Ja, 8 spillemannspriser, hvis jeg har telt riktig da. AHA har jo drevet å skrive musikkhistorier som blekket har spruta i 25 år. Men nå nærmer det seg slutten. Bandet har avskedsturnert seg gjennom 15 land på 4 kontinent siden mars måned. Nå er turen kommet til oss her i Norge, og sånn så da ut da de spilte på Ullevål stadion på lørdag. Morten Harket og Magne Furuholmen, velkommen til Førkveld. Takk for det. Hvordan var det å stå på scenen på Ullevål, Morten? Det var veldig flott. Det var litt spesielt da, ja. Egentlig. Ja, på hva måte da? Det var en spesiell stemning, rett og slett. Det er vel litt rann det at vi, det går jo fra vår opp for oss også nå når vi møter liksom hjemmepublikummet her i Norge for siste gang. Så blir jo på en måte alle tekstfrasen som vi har sunget i 25 år, ikke sant? Når du synger Wave Goodbye, så er det på en måte veldig mye mer aktuelt. Jeg får det en annen betydning. Ja, det er det som skjer, ikke sant? Men hva følelse er det som rører seg i dere nå, da? I deg, Morten, med at det er slutt? Vi spør hele tiden om det er vemodig, blant annet, og jevnt over så er det ikke den, det er ikke den fargen på flagget, egentlig. Hva farge er det på flagget? Det er akkurat, ja, altså, vi har jo valgt rødt, hvitt og blått som avslutning, da. Men når det kommer til vemod, så er det er noen stikk av vemod som dukker opp plutselig nå da. Det blir litt rørt, ikke sant? Ja. Altså, av reaksjoner så ja. Blir du på en måte litt fanget av det. Ja. Men dette er jo også vår profesjon, så er det klart at vi har jo vi har forberedt oss for å gi alt til publikum og virkelig liksom lage, slå på stortromma ordentlig. Det er vel sånn sett noe helt spesielt, dette at vi kan gjøre det så stort, så mange steder i Norge. Det er vel kanskje ikke noe annet band som har gjort det. Nei, over det er jo så kort tidsrom. Altså, konsertene selger jo billetter som hakker med. I Bergen, for eksempel, så har det aldri vært solgt over 30 000. Nei, men vi har lagt lista høyt også. Så det er et kjempesalg i Bergen. Det er ikke tvil om, men det er fremdeles plass til noen få. Ja, det er faktisk. Jeg har plass på scenen ved siden av meg til. Nei, men det er noe igjen der. Vi har lagt lista høyt og vært spente på hvordan det ville bli, selvfølgelig. Det er utrolig hvordan responsen har vært. Det hadde vært litt kjipt å feire seg selv hvis ingen kom. Ja. Så vi føler vel nå at liksom, det er mange tusen bergensere som inviterer oss til å feire. Jeg hadde følt at jeg måtte komme likevel, men Var dere på noe tidspunkt engstelige for at ingen skulle komme? Nei, da, men vi lagde jo, ikke sant, vi begynte jo med å planlegge året ved å legge avslutningen til Oslo. Og så solgte de konsertene ut overraskende fort på oss, og vi så at det var stort sett internasjonale fans som hadde greid å sikre seg. Altså at på en måte så hadde ikke Norge enten ikke trodd oss på at vi kom til sluttet, eller ikke fått det med seg, sånn at det ble som 9. april, altså nordmenn fikk det ikke helt med seg før. Vel, jeg vet ikke om vi skal legge så stor symbolverdi i dette her, men det er klart at det er en epoke som er slutt, og vi synes jo det er fantastisk å kunne avslutte det på denne måten. Og jeg tror publikum som kommer også føler at det er noe som de tar med seg videre. Altså, de var på denne AHA-konserten som var sluttet. Det var ikke først krigsstemning som preget konserten på Ullevål. Heller fred. Det var en veldig det var en utrolig fin stemning, virkelig. Det var det. Det er jo mektig med et såpass stort publikum som det. Ja, det må jo være en enorm følelse å stå frem på det med sånne folk. Ja, men også, det må jo sies, altså, når det da er hjemme her i Norge, da, så er det litt spesielt. Det er det. Vi har besøk i studio i dag av en dame som er, hva skal vi si, litt over gjennomsnittet interessert i AHA.
Hun sitter her borte og, og blir pyntet og stelt akkurat nå. Merete, jeg tror du, du må, hvis du kan ta deg tid til å... Jeg trodde du skulle si litt over gjennomsnittet intelligent, men det var... Jo, da også. Da også. Så det går an å være over gjennomsnittet... Ja, det er den jeg også lurer på. ...over gjennomsnittet intelligent, og her har vi beviset. Ja, her er beviset. Nå har vi ikke noen intelligenstest å slå i bordet med, men du må komme bort her litt, kan du da? Er ikke hun midt i en... Det går fint. Ja. Det har vi alltid tid til. Hei. Hei. Hallo. Hei. Du, fortell. Jeg skal klippe videre på. Hadde du rent med dette når du kom her i dag? Vet du, dette er jo to drømmedager i en. Ja. Det er helt fantastisk. Det er det. Vi sto og ventet på Ullevål i siste liten for å håpe å få dem med på nachspiel. På lørdag. Men vi fant det ikke. Nei, og, altså jeg hevde fortsatt at jeg var der før deg. Ja, det, og det er jeg så lei meg for. Du har hatt bilder av disse to gutter her på pikeværelseveggene. Ja, men der har vi grunnen. Hun kjente oss ikke igjen. Akkurat. Det må det være. Vet du, jeg så dem en gang til dere, men det er litt fløt til elevene mine å høre her. Men jeg har en sånn kasse på loftet hos mamma med plakater, sånn bunke med Bon Jovi og A. Bon Jovi og A. Og det som er så tøft er at plakatene er jo blank, men de har sånne fine, loddende lepper. Det er helt sykt, men det er faktisk sant. Så forelsket var vi i 12-13-årsgraden. Hvordan var det å være på Ullevål på døra da? Vet du, det var helt sinnssykt. Det var så flott. Det var skikkelig rockestemning, og vi satt opp på setene her i liten stund, men så måtte vi bare ned og danse. Det var helt supert. Og jeg vet jo at du har jo også prøvd å få billetter til en annen. Altså en av de andre aha-konsertene? Ja. Men ikke... Nei, det har ikke vært veldig lett. Jeg så jo... Jeg digger jo Hunting High and Low. Når jeg hørte den på Ullevål, så blir det litt sånn tårvått i kroken. Og så tenkte jeg... Jeg har jo ikke fått tak i billetter til Royal Albert Hall, selvfølgelig. For det var utsolgt. Men er det noe... Altså, nå bare spør, er det et eller annet dere kan bidra med der for å... Som et pasta på tåret, er det mulig å... Vi kan jo ikke si nei nå. Altså, så enkelt har jo dere gjort det for oss. Altså, nå hører dere med til historien at det kommer nok til å bli en forestilling til av Hunting High. Nå foregriper jeg begivenheten, det skal ganske drøyt her, men... Bare hold det for dere selv. Det for dere selv. Ja, men, ikke del det med noen. Skal ikke se dette nok. Nei. Men uansett så kan vi ikke være dårligere enn at vi tilbyr deg to billetter til... til Royal Albert Hall, siden du nå først er her. Men du kan enda du får et alternativ, og hvis du gjør det, så kan du jo velge hvilken av de du går på. Fantastisk. Du ser i tårene komme her. Det var bra. Og jeg skulle klemme Magne. Jeg har fått klemme her uansett. Unnskyld, Sanna. Unnskyld. Dette er jo mer enn du hadde håpet på. Det er helt sykt. Mens du... Og det er gledestår, ja. Ja, da tviler jeg vel ikke på. Hvem skal du ta med deg? Det vet du ikke enda. Nei, det kan jeg ikke si. Nei. Mens du kommer til hekten igjen, så skal vi se litt på et klipp her fra tidligere tider. Så vidt som vi har kunnet bringe i erfaring, så er dette her AHAs aller første TV-opptreden fra 1984. Og her høyt over manesjen så har jeg med meg tre gutter. Det er gutter dere, ikke sant? Yes. Ja. Klarer dere å bli verdensberømt, tror dere, med all den hjelpen dere har fra plateselskap og manager og... Ja. Håper det. Ja, du er i gang med å hjelpe oss på veien også. Hva assosiasjoner får du når du ser det? Nei, det er helt merkelig. Da er vi på jobb igjen, da. Da er du liksom plutselig. Jeg har stått så mange ganger i akkurat sånn. Det er sånn rett inn i en tunnel, ja, av og til. For det er så mange ganger, vet du. Så er du i en eller annen by, du vet ikke hvor du er, eller... Så det har vært noen... Det er noen sånne blinde zoner
av og til. Ja. Jeg tenkte alltid at det var de største dustene som ikke fikk med seg liksom, hvor de var. Ja, i 25 år så har jeg tenkt at liksom, idioter som greier å liksom, si hello Sweden når du i Norge og sånn, ikke sant? Ja. Og så greide jeg da selv, på Foot of the Mountain, tror jeg, så greide jeg å si liksom, hello Birmingham i Manchester. Ja, og det kanskje og det dummeste du kan gjøre. Nei, ja, det er Oslo i Bergen, altså. Ja. Det verre enn det. Det sånn don't mention the war. Så det liksom, det sånn Spinal Tap moment som alle må ha. Ja, jeg hadde heller ikke trodd det var du som kom til å gjøre det. For helt ærlig. Nei, jeg var... Det enda litt tid igjen da, jeg kan... jeg var i det fjerne hjørnet akkurat der, altså. Så det går an altså å drite seg ut på sånn? Det går an å være både intelligent... Nei, jeg skal ikke si det. Det går an å guffe. Ja. Det var et flott øyeblikk, altså. Folk der ute liker han fyren ganske godt også, vet du. De står der ute og så... Plutselig var jeg verdens største doofus. Jo, alle visste hva som hadde skjedd, og han var helt tydelig, så han også oppdaget jo i løpet av noen sekunder at ok, de er i Manchester, og dette, jeg har sagt Birmingham, det går ikke an å ta vekk det fra lufta nå. Det henger her. Men du kom da med. Det ble litt panisk over liksom, skryten av Manchester i resten av konserten. Jo, de andre folk sto der og sa, nei, bare gå videre, bare gå videre. Vi tar dette etterpå. Vi har altså bedt 20-årene våre å sende en spørsmål til dere via Facebook-siden vår. Vi har fått inn masse spørsmål, og de fleste av dem, i hvert fall 50% av de kommer fra utlandet. Ganske mange italienske, faktisk. Vi kan ta... Vi er litt sure på oss, for vi har faktisk ikke greid å legge Italia inn i avskedsturnéen vår, og vi er litt sånn lei oss for det. Ja, her står det altså at fra Serena Renzi, som skriver dette her, at italienske fans er så lei seg fordi at dere ikke kommer og sier farvel i hennes land. Er det noe, har dere noe imot italienere eller Italia, spør jeg? Er det noe galt her? Bortsett fra Berlusconi? Nei. Nei, ikke. Altså, Italia var jo et av de landene som var, i hvert fall for mitt velkomne, morsomst å turnere i. For at det var jo, jeg hadde jo sånn, ved siden av at det var spennende å spille konserter, så var det jo liksom en kulinarisk reise. Ja, ja. Ja, ja. Og utrolig fascinert av Italia på alle mulige måter. Så det handler rett og slett bare om to ting. Det handler om at vi ikke har vært suksessfulle nok i Italia de senere år til at agenter tør å satse stort nok. Vi har en produksjon nå som er en arena/stadionproduksjon. Mm. Det koster mye penger, noen må ta risikoen. Og vi har vært villige til å ta vår del av risikoen, men ja. vi har ikke fått... Altså, vi har masse fans i Italia, men jeg tror ikke de agentene føler seg trygge nok på det. Og det andre er rett og slett også at vi har hatt så sterkt påtrykk fra andre steder, ja. At du til slutt bare sier, ok, vi gjør det der hvor vi vet vi får lov til å komme. Men bare ta ett, vi har fått inn et ganske morsomt spørsmål her, skjønner du? Det er en som heter Frode Herman Bø, som lurer på om det er en ørliten mulighet for at AHA kan åpne en liten dør. Trenger jeg hjelp til å få Paul McCartney til feie for å synge Yellow Submarine? Vi må få opp ubåten U-864 som ligger med 66 000 kilo kvikksølv på havbunnen. Har dere noen tips og råd? Jeg har ikke nok truffet McCartney for veldig mange år siden, men jeg tviler på at vi skal blande oss inn i... Hvis de klarer å blande inn en kamp for vegetarianere og mot enhver form for dyremislighold, så kan det hende du kommer nærmere okay. I hans tilfelle. Ja, så det er ikke noe, skal ikke gi for mye håp om at det kan åpnes døren? Det var i og for seg spenstig angrep da. Det var liksom ikke noe... Det var jo en sak der som han jobbet for, så... All ære og good luck. Ja, og samme til dere. Lykke til videre med de 40... Så har jeg egentlig strengt tatt Ringo Starr som burde komme, for det er han som sang Yellow Submarine. Akkurat. Og det gjør det hele litt lettere. For Ringos markedsverdi er litt lavere. Ok. Så der kan det hende vi kan gjøre noe. Ok, det er bare å ta kontakt med managementet her etter sending, så kan det hende det finnes en mulighet. Lykke til videre med de 40 neste konsertene til dere tar juleferie en gang ute i desember. Og tusen takk for at dere kom i studiet til oss. Mitt tips er, hør en gang til på det Magne sa, for han har ofte ganske mange gode ideer. Han har det. Nå skal vi konsentrere oss om litt mental nøtteknekking her, og her kommer altså mannen med nøttene, Viggo Valle.